fortsätter vi med nästa presentation och flyttar över till Norges riksarkiv och Håvard Johansen. Välkommen! Hallo, da. Ja, da var det litt. Ja, god dag. Mitt navn Håvard Johansen, fra ansatt hos Riksarkivet i Norge for å jobbe med prosjektet som nå har fått, eller samarbeidet som nå har fått navnet K-Lab. Jeg skal se litt mer om det etterpå. Jeg skal fortelle litt om et prosjekt, en aktivitet som jeg hadde i fjor, i forløpene til dette samarbeidet, i prosjektet Kultur- og naturreise. Skal gi litt bakgrunn til prosjektet først, og så fortelle litt om prosjektet, og så vise frem litt av det som vi jobber med der. Som da handler om tilgjengeliggjøring av sammenstilling av stedfestet data, kulturdata og andre data i Norge. Så prosjektet bak, som på en måte stod bak denne kart- og visningsprosjektet, heter Kultur- og naturreise. Det var et fireårig prosjekt, avsluttet nå til nyttår. I prosjektet med litt ulike tider så var det fem statlige etater. Det var Miljødirektoratet, Kartverket, Riksarkivet, Riksantikvaren og Kulturrådet de siste årene, uten Miljødirektoratet. Etater under tre ulike departement, et prosjekt med mange delprosjekter og ulike typer relasjoner, men et prosjekt om samarbeid og tilgjengeliggjøring av åpne data på tvers av sektorer, på tvers av andre typer grenser. Prosjektet fokuserte på stedfestet data og hadde et motto som var synliggjør det usynlige, og prøvde å svare på spørsmålet hva finnes om et sted, hvilke data finnes om et sted, uavhengig av institusjon, eller datasett, eller database, eller type. Altså på tvers av på en måte grenser mellom fagdata, fortellinger, leksikalske data og så videre, men hva finnes om dette stedet. Det var et poeng her at det skulle være mobiltilgjengelig, så du skulle kunne på en måte være på stedet og få tilgang på dataene. Målsetninger på en måte knyttet til det utgangspunktet var jo selvfølgelig å tilrettelegge for og stimulere til økt bruk av offentlige data i mobile formidlingsløsninger, men som sagt fokus på stedfestet data. Så på ulike måter jobber man da med å bidra til åpen enkelt tilgjengeliggjøring, mer data, bedre kvalitet, og jobber på ulike nivåer, altså jobber strategisk i forhold til standardisering, departement, samarbeid, jobber med data, altså både datakvalitet, produksjon av data, så det var aktiviteter med workshops rundt dette med fortellinger og formidlingsbaserte innhold, men også underprosjekter knyttet til semantikk og det å knytte sammen data på tvers av knyttet til tema, knyttet til på en måte enheter som person, sted, og så videre. Det var aktiviteter knyttet til teknologi, både formidling, men også spesifikt til dette med aggregering og sammenstilling, altså aggregeringsløsninger, bruk av ønsker til løsninger som Norvegiana, som en har da, som på en måte aggregerer opp data fra ulike sektorer, ulike datasett for tilgjengeliggjøring og kunne tilby API-er. Og det var aktiviteter knyttet til formidling, altså både kartlegging hva finnes, men også noen aktiviteter som dette skal komme tilbake til, egne aktiviteter, altså prøve å gjøre noe på egen hånd, vise muligheter og bidra til bedre formidling. To områder som jeg nå jobber med var dette med knyttet til innovasjon, tilgjengeliggjøring. En stod bak Hack for NO i 2014 og var bidragsyter for Hack for NO i 2015. Og jobbe videre med det kommer jeg tilbake til. Så det var en type aktivitet, altså stimulere til bruk av data knyttet til, altså både fram mot
hackathons, under hackathons og i etterkant. Som sagt så jobber jeg nå mye med infrastruktur, altså det som ligger bak API-er, grensesnitt, standardisering, strukturer, semantikk og så videre. Men det jeg tenkte å si noe om var en løsning som jeg jobbet med da fra ja, mars-april til ja, oktober-november i fjor, som egentlig var litt basert på at det tross alt begrenset. Altså, det vanskelig å komme fram til den ene fellesløsningen som har alle dataen. Det vanskelig å komme til de store, omfattende på en måte, semantiske sammenstillingene. Så dette en aktivitet som på en måte tok utgangspunkt i det som finnes. Det finnes data mange steder som kunne vært interessant å se i sammenheng. Hva kan man gjøre med det, basert på de på en måte, forutsetningene som man har? Som sagt, så er dette da knyttet til, eller begrenset til, stedfestet data. Så det er på en måte rammen. Åpne, stedfestet, kultur og naturdata, da, eller natur- og miljødata. Det jeg tok fram da var et rammeverk for visning av data fra ulike kilder på kart. Så fleksibelt som mulig, så åpent som mulig. Dette er både en kartløsning, altså ulike former for kart. Det er kode, altså kode som en tenker kan være interessant for mange, brukt på ulike måter. Og det er et type rammeverk, grensesnitt for å generere løsninger. Altså, så det er mer enn på en måte en spesifikk løsning, men det er en tanke om å gjøre et rammeverk og moduler som kan brukes på ulike måter. Da. Stedfestede data fra flere kilder i ett grensesnitt. Flere kilder, flere typer data, ja, mange ulike egenskaper ved dataene. Det er vel ca. 20-25 datasett, litt avhengig av hvordan jeg regner. Det er på en måte rammeverket som er satt opp nå, men det er jo da enkelt utvidbart til å legge til nye kilder. Dataene som er inne er da kulturminner fra Riksantikvaren, museumsdata da via Digitalt museum, som igjen aggregerer opp data fra norske museer. Arkivdata er da fotosamlinger, men også folketellingen 1910, altså komplette folketellingen fra 1910, stedfester, som var en del, i hvert fall relatert til prosjektet, gjort hos Riksarkivet. Kart og ulike typer kartdata fra kartverket. Leksikalske data, da er det, ja, to norske språkversjoner av Wikipedia som er på en måte koblet inn, og en tjeneste som heter Lokalhistorie-Wiki, som er samme type tjeneste, men med fokus på lokalhistorie. Det er fortellinger fra tjenesten som heter Digitalt fortalt. Historiske foto fra litt ulike kilder, Flickr og andre. Det er over data som type stier og ruter, altså mer enn punktfestet data, men både generelt stier og vandreruter, men også spesifikt knyttet til et prosjekt som Riksantikvaren hadde sammen med turistforeningen i Norge, med historiske vandreruter, altså stier du, veier du kan gå i landskapet, der en har jobbet med både samledata, kvalitetssikre data knyttet til 10 ulike ruter. Det er også jobbet med pilgrimsleden, altså spesifikt Oslo-Trondheim, og data knyttet til den. Litt på siden av kulturbiten her, men litt arv fra samarbeid eller deltakelsen fra Miljødirektoratet, så har det også vært naturdata, type verneområder, andre miljødata, natur, ja, artsobservasjoner og så videre. Jeg har gjort litt eksperimentering med data fra Nasjonalbiblioteket i form av bøker, stedfester, da, lokalhistoriske bøker. Så, litt om rammene for det som vi gjorde. Det er da et valg og på en måte en forutsetning at den ikke skulle etablere noe egen infrastruktur her. Altså, dette var et tidsbegrenset prosjekt, så det å etablere infrastruktur som krevde vedlikehold over tid skulle en da søke å unngå, men bruke de tjenestene og de grensesnittene som fantes. Dessverre, det finnes ingen, fantes ingen API-er med alt innholdet som var interessant. Det hadde vært fint og enkelt, men det var ikke tilfelle. En god del ligger i Navigana, men ikke alt. Så som sagt, så er det vel 10 tekniske på en måte API-er og 20-25 datasett som man har tatt inn. Det er begrenset til åpne data, og en har gjort, på en måte, både gjort bruk av åpen kildekode, det som finnes
stadig mer og veldig mye bra løsninger for kartvisning av data. Men det var et ønske om å bidra med kode, altså bygge på det som andre har gjort, men også bidra med egne moduler, egne løsninger til på en måte, ja, det som andre jobber med, eller andre har behov for kartvisning og behandling av disse data. Det skulle være nettleserbasert og responsivt, altså ikke en app som man jobbet med tidligere i prosjektet, så hadde han et app-prosjekt, men denne aktiviteten så var det en tanke om å gjøre det åpnere, mer fleksibelt. Fremdeles med tanke på mobil, men også generelt på en måte nettilgang. Det skulle være modulært og tilrettelagt for gjenbruk. Det var viktig at den skulle kunne bruke dette på ulike nivåer på ulike måter. Både kode, men også løsningene skulle kunne være fleksibel for ulike typer gjenbruk. Som sagt, sammenstilling kun basert på geografisk nærhet. Altså her er det jo mange tematiske koblinger, ting som henger sammen, men det er ingen på en måte semantiske koblinger eller andre koblinger i den tekniske løsningen, men selvfølgelig er jo det noe av det en ønsker å vise, at dette er jo ting som handler om det samme, og ved å vise det basert på geografisk nærhet, så kan den på en måte synliggjøre andre sammenhengene. Så da tok hun frem en kartbasert løsning, som jeg skal vise, så jeg enda litt mer før jeg viser den. Tanken var at dette skulle både være en landstekkende løsning, altså det skulle vise alt fra de store databasene for hele landet, men det skulle også være mulig å gjøre helt lokale, veldig spesifikke uttrekk. Så en dobbelthet her, altså litt ønsker og krav som peker litt i ulike retninger. Det skulle både være mulig å vise alt som finnes, altså hva finnes om her, men også som er en del av de på en måte aktivitetene knyttet til brukertesting og respons fra brukere på tidligere prototyper, så er det jo også mange som selvfølgelig ønsker veldig tydelige, spesifikke utvalg av data. De vil ha bare det som er høy kvalitet, relevant for et tema, relevant på andre måter. Men at begge deler skulle være mulig. Tanken var at til en viss grad skulle det både være en ferdig løsning, altså noe som kunne brukes og som brukes i dag, men også være et rammeverk for å bygge videre på det. Og både vise muligheter og avdekke problemer litt samtidig. Her er et par adresser jeg tenkte jeg skal vise litt nå. Den første, der ligger på en måte den webløsningen som skal vise. På GitHub så ligger all kode, så det er jo på en måte en del av dette. All kode er åpent tilgjengelig. Det er stort sett kode som er utviklet i det prosjektet som gikk i fjor, men det er også verdt på en måte i alle fall begynnelsen til bidrag fra andre. Så dette er åpent både for bruk, men også for bidrag. Da. For eksempel legge til nye datasett, legge til ny funksjonalitet, nye visninger, nytt innhold. Så for de som er interessert i det, så er det bare å gå på GitHub. Så løsningen er i sin enkleste form, kart, visning av punkter, data på et kart. Her fra Oslo, altså ulike data på ulike nivåer for å kunne håndtere de på en måte mengden av dataene, de ulike typene data. Så på dette nivået vil du da for eksempel ha alle verneområder av ulik type. Her vil du ha fortellinger fordi det er på en måte ja, i volym overkommelig på dette nivået. Og så har du da logikk og funksjonalitet for å hente ulike data jo nærmere du kommer. Når det er teknisk mulig, så henter du inn på en måte mer data til du ja, zoomer inn på et område og får opp det som måtte være for det området. Dette er jo en klientbasert løsning. Det har jo gir en del muligheter. Du kan ganske enkelt hente data fra masse steder, men det er selvfølgelig også en relativt sårbar løsning. Den går direkte på de API-ene som finnes. Går de ned, så forsvinner dataene. Men nå ser det mest ut til å være oppe, så da får en dette, og det vil jo være i denne sammenhengen, så er det da fortellingene fra Digital Fortal til verneområdene, det er folketellingen, det er Wikipedia-data, lokale historiewiki, arkeologidata, historie og kunst, som er kommet til fra Norvegiana og de ulike kildene som ligger der, altså museumsdata og så videre. Det er punkter utenom verneområdene som en så, og for punktene så ligger da det som måtte være, ett eller flere bilder, video, lyd, tekst, metadata, blenke til originalkilde,
og håndtert med en sånn type kløstring, sånn at det skal være overkommelig og på en måte brukervennlig å få den type volym av data i samme grensesnitt. Så det vil være den type på en måte bygninger, steder, men også ned til, som sagt, folketelling, altså hvem bodde i dette huset i 1910, ned til ja, leilighet og person. Det varierer litt om du får person i forhold til land og by, men du kommer til hver enkelt person som bodde i Norge i 1910. Som selvfølgelig i teorien kan kobles til historiske foto og så videre, men her er det jo ikke gjort den type kobling, men allikevel det å vise på en måte denne bygningen med disse personene, så vil du jo også kunne da ha bilder av den samme bygningen. Eller Riksantikvarens data om den samme bygningen. Ja. Logikken er ellers den samme. Wikipedia-data, samme format, lenke til på en måte full data hos originalkilde. Bruken dette på mobil, så er det jo responsivt tilpasset, der er jo da på en måte stedfesting, nå får du vite at denne gata her er 257 kilometer unna. Ikke så interessant nå, men står du på stedet, så er den type informasjon kanskje interessant. Så dette er jo en løsning, eller en konfigurasjon da, denne kartvisningen som viser alt, eller så mye som mulig, for prinsippet hele Norge, så her kan den bevege seg inn og ut da i hele landet og få alt som finnes i alle disse databasene. Som sagt, så sånn på litt andre varianter, altså dette med ruter og tematiske uttrekk. Dette er da en rute, en av de historiske vandrerutene som går over Isbrenn Folgefonna på Vestlandet. Og da er det gjort uttrekk fremdeles alt som finnes, men da i en viss avstand til denne ruta. Så da henter den inn ruta fra rutedata, og så henter inn alle kulturminner og andre typer data i en viss avstand fra denne ruta i terrenget. Ja, nå håper jeg forsøkt å nå. Denne, her finnes det, det var den ene adressen som jeg hadde oppe, her finnes det en oversikt over både koder og data og så videre, og de ulike konfigurasjonene. Så den første viste var den landstekkende løsningen. Her finnes det også en variant av denne folkefondvisningen i 3D. Den er litt mer eksperimentell, men der du kan få og følge de samme dataene, den samme ruta i en 3D-modell. Men jeg tør ikke å vise den akkurat. Ellers er visningen den samme. Altså dette, det som måtte finnes da fra Riksantikvaren og andre knyttet og i nærheten av denne ruta. I dette tilfellet er det data som er kvalitetssikret som en del av det prosjektet som jeg nevnte. En annen variant av dette med å bruke linje eller andre typer kriterier er jo et oppsett som er gjort her for Trondheim, eller Nidelva, der Trondheim kommune har et prosjekt som heter Den blå tråd, der de jobber med ulike typer aktiviteter langs Nidelva som går gjennom Trondheim. Så da har han på en måte gjort den samme type visning, altså hva finnes da i en viss avstand til Nidelva. Her er det både de landstekkende kildene, men her er også da for eksempel fotosamling og 10.000 foto fra Trondheim byarkiv da, som han har satt inn som en egen kilde i denne visningen. Et antall hundre meter fra elva, hva finnes der, er på en måte dette et eksempel på. Så det varierer jo veldig, det er selvfølgelig på de store kulturminnene, nå ser jeg noen eksempler her, men det kan jo være hundrevis av objekter på veldig små områder rundt Nidarosdomen og så videre, til større spredning og andre typer data enn andre steder. En annen mulighet som jeg har sett litt på er det med å gjøre tematisk uttrekk. Altså hente data fra mye av de samme kildene, men med litt andre kriterier. Her er en visning av data knyttet til 2. verdenskrig fra Wikipedia, fra Digitalt museum, fra de store kildene, men da med både basert på tema, altså emneord og kategorier, men også på tid, altså, som er fra den aktuelle perioden. Som gir en mye mindre volym, men som gir på en måte ja, de dataene som finnes. Her er et antall kategorier fra Wikipedia for eksempel, og fra Digitalt museum. Her er det både en kombinasjon av tidsbegrensning og emner, for å få data som da skal være
en tenker jeg relevant for dette. Denne visningen. Her er det jo selvfølgelig ubegrenset hvilke temaer en kan trekke ut for hvilke områder. Denne er landstekkende. En annen mulighet jeg tenkte å vise er jo liksom ulike typer data. Det er jo en på en måte standardvisning her, og en av de tingene jeg gjør i prosjektet er jo å normalisere dataene. Altså det er kobling til ulike API-er, det er på en måte konvertering eller tilpassning til ett internt format. Og en visning av da tekst, video, lyd og bilde. Men det er å sette på dette med å hente inn andre typer data i samme kart. Dette er en visning fra Telemark som viser egentlig kulturminner. Men der en har da for eksempel knyttet til stavkirke, Heddal stavkirke som ligger her, så vil en da for eksempel ha Wikipedia-artikkel om den. En vil kunne få ja, en får Riksantikvarens data om den samme kirka, men den kan også få denne type ting som det finnes et mindre prosjekt i Telemark som jobber med 3D-data. Det kommer. Så nært. Som da viser en, som er Telemark fylkeskommune som har jobbet med, som viser da en 3D-modell av kirka som du da kan, som et supplement, en annen visning av en annen type innhold, som noe annet enn de mer, selvfølgelig, fotosamlingene, historiske fotoene, for det samme området. Det er ikke så veldig mange av disse, men det er likevel en mulighet og ganske lav terskel for å kunne integrere den type innhold sammen med annen type innhold. En annen mulighet som vi nevnte, som vi har sett på dette med bygdebøker eller lokalhistorier, der er det, jeg tror det var ca. 400 lokalhistoriebøker for Telemark, som en da via litt manuell jobb og geokoding kan stedfeste. Og da er det på en måte disse som en da knytter til dette området, for eksempel Heddal stavkirke. Det ligger ikke så mye data tilgjengelig, men du får en lenke da til bokhylla, sånn at ja, så der hadde en vært i Norge, så hadde en kunnet lest hele boka. Og likevel en interessant mulighet for de som er i Norge. Et eksperiment nå for å se på andre muligheter for sammenstilling er å se på sammenstilling over landegrensen. Altså dette er jo sammenstillinger som da ikke krever på en måte direkte store koblinger mellom de store systemene, men der en litt friere kan plukke det som finnes. Her er en visning av data fra K-Samsøk, som jeg nevnte tidligere her, og Riksantikvaren sine data, her fra Strømstad, Halden og Hvaler kommuner. Ja, mye tilsvarende data, litt sånn på samme nivå, men som i en del tilfeller langs en grense for eksempel, kanskje er interessant å se sammen. Altså det handler jo da, for eksempel over Svinesund her, så er jo kulturminnene de samme på begge sider. Altså broa, så finnes det bilder, historiske foto, ja, både på svensk og norsk side. Så det å se på en måte data over grensene, kanskje det er andre typer data der det faktisk knytter til personer eller andre ting som på en måte beveger seg over grensene. Grensene er jo grensene nå, grensene var annerledes før. Så den type ting er jo en mulighet. Siste jeg tenkte å vise var et relativt enkelt grensesnitt som også satt opp som en del av dette prosjektet for å se på det med å senke terskelen for å få opp denne type geografisk baserte løsninger der en ved hjelp av et relativt enkelt grensesnitt kan definere for eksempel et område, en kommune, fylke, en linje som et område, eller spesifikt sette et område. Velge et datasett, altså det er kanskje arkeologien er interessert i. Her er det da data fra universitetsmuseene og Riksantikvaren. Kanskje en vil ha med litt
fra Wikipedia. Så er det noen valg her i forhold til hvilke kart du vil bruke. Dette er de åpne kartene som Kartverket i Norge har tilgjengelig. Og få generert opp en visning av denne kombinasjonen av data. Så enkelt kanskje. Ja, som sagt. Ulike data vises på litt ulike nivå. Så nå valgte jeg noe som ikke vises på et kommunenivå, men det dukker opp når du zoomer dem. Så det varierer litt. Dette kan du jo da ta, det er en åpen URL-basert løsning. Dette kartet kan du ta embedde på din egen side der du måtte ønske å bruke. Ja, det var vel det jeg tenkte å vise der. Det var sagt litt i forhold til samarbeid. Altså, dette var en del av prosjektet Kultur- og naturreiser. Som sagt, så er vi nå i et samarbeid som har fått navnet K-Lab, der en skal de samme partnerne, altså Kartverket, Kulturrådet, Riksarkivet og Riksantikvaren, skal fortsette å samarbeide. I 2016 i alle fall. Og skal jobbe videre med den typen ting, både API-er og dataflyt. Se på dette med aggregering. Hva kan en gjøre? Hva bør en gjøre? Se på viderebruk av de løsningene som en har vist nå. Prøve å få opp flere eksempler og mer konkret erfaring på dette med semantikk. Planer om å få gjort noe mer på crowdsourcing. Og det skal jobbes med hackathon. Der er det både en norsk hack i oktober, og en sammen med Digisam og andre her skal jobbe med et nordisk hack, eller en egen aktivitet for å se på muligheter for koblinger og visninger av data på tvers av landegrenser. Tack för det var jättespännande. Användarna, kan du säga vem använder det? Vet ni något om användarna? Det har ju varit en del eller någon på något sätt brukar undersökelser av tidigare versioner av både app och gränssnitt för att kartlägga på något sätt behov och ønsker som har resultert i denne løsningen, som blant annet selvfølgelig viser at behovene spriker ganske mye. Kanskje det er ganske få som vil se mest mulig. Kanskje for eksempel veldig mange som bare vil ha spesifikke ting, og hvilke på en måte kriterier en ønsker å kunne velge ut på. Så er det jo selvfølgelig også brukere som institusjoner eller andre. Og der har en sett bruk fra noen, men det er fremdeles ganske tidlig, og det er de tingene en ønsker å jobbe med videre. Ja. Har vi frågor från publiken? Ja. Bara en kommentar att det var ju fantastiskt. Kommentaren är att det är fantastiskt. Ja, det är bra. Ja, men verkligen, verkligen superintressant sätt att se på just det här med samarbete som har ju varit en sån. Men vad har varit svårigheterna? För det är ändå ganska tunga institutioner. Hur har det, eller har det varit helt smärtfritt? Nei, det er det selvfølgelig aldri. Det er jo, dette prosjektet er jo på en måte et forsøk på å gå litt sånn rundt en del av de vanskelige problemene. Og det gir en del muligheter og gir en del, ja, det gjør det mulig å få opp noe sånn som dette. Men det er klart det har jo sine begrensninger i forhold til stabilitet og sårbarhet og krav til videreutvikling. I forhold til det å bygge det mer solid fra bunnen av. Så der må nok uansett jobbe på begge nivåer. Men tanken er jo både at det kan ha en verdi i seg selv, men at det også kan være viktig å på en måte ikke bare bygge nedenifra, og så en eller annen gang i fremtiden bygge noe på toppen, men at den må gjøre begge deler, og det er en vekselvirkning. Var? Det vet jeg ikke. Altså, de testene som er gjort er jo fysisk ute, altså på stedet og rundt, men om ja, faktiske bruken og fordeling der, det vet jeg ganske lite om. Og det er jo også ganske avhengig av hvem som tar det i bruk og hvordan. Altså, noen av de som har tatt det i bruk gjør det jo som en del av en mer generell nettløsning. Ja.
så bra. Så det, det er nok litt tidlig å sende om det. Just det, så... Ja, ett exempel, ja, precis, att ett exempel på hur ett sånt här projekt också kan ge fortsättningar i andra former och fortsätta använda med samma, samma grundtankar. Ja, bara en teknisk detalj så är detta på en måte en ett gränssnitt, en visning av stavkirka som baserat på det nya Sparkle endpointet som Riksantikvaren har, där den har en flexibilitet här till att bygga helt egna spörringar utan att utveckla några koder runt det, så du har ju en ganska stor flexibilitet så länge som det gränssnitt finns till att göra väldigt specifika och avancerade utvalg. Ja. Tack. Tack så jättemycket för det. Tack så mycket. Då mina vänner, då har vi liksom nått. Det var det sista. Det var bra avslut tycker jag. Nu ska jag säga något slags något som ska sammanfatta det här, vilket ju i princip är omöjligt. Det har ju varit så otroligt mycket bra saker tycker jag. Det har varit jättekul att vara här och vi har ju hört många bra och viktiga initiativ som vi har att lära oss ifrån. Men jag tänker väl säga någonting om ja, tre saker, institution, publik och mötesplats tänkte jag. Och det första är kring det här med institution, jag tycker det har varit en röd tråd. Det här, det kanske jag skulle säga institutionella modet som behövs. Det är många som har pekat på ledarskapets viktiga med ledarskap, lyft fram också samarbeten, att vi som institutioner måste vi bli bättre på att arbeta gränsöverskridande både inne på institutionerna men också såklart utanför med externa parter. Också lyft då att det finns såklart etikfrågor, det finns hela det spektrat, men att det betyder ju inte att vi inte ska jobba mera digitalt och så. Men som sagt, ett stort mått av institutionellt mod är nog viktigt. Vad gäller publik så kan jag slås av och ha pratat med några i pauserna också om att vi kanske är lite dåliga ändå på i våra presentationer att prata om det här med vem är det som ska ta del av det här då? Vi är ganska snabbt på tekniska lösningar och sådär, och det är visst kulturarv, digitalt kulturarv i praktiken handlar ju såklart också om den tekniska delen, men vem är det? Vem är det vi riktar oss till? Och alla säger vi slarvigt eller efterfrågan styrt har vi pratat om. Men jag skulle gärna se att en framtida Digikultkonferens också fokuserade lite mer på de här. Det finns ju jättemycket spännande projekt där man just testar. Och hur testar man och metodologiskt, hur jobbar man med utveckling av digitalt kulturarv tillsammans med användarna, brukarna, publiken, forskarna och så vidare. För vi har ju på något sätt, tänker jag, en målsättning om att skapa fler relationer. Och för att undersöka de här relationerna så måste vi också bjuda in besökaren. Och det är säkert många av de här projekten vi har sett som har gjort det, men fokuset har inte varit där. Och det kan man ibland fundera på. För, ja, publiken, glöm inte publiken. Ja, praktiken kräver en publik. Och så mötesplats då. Det finns ju väldiga behov, och jag sa till Johan, en av organisatörerna, när jag kom hit igår att det känns som att få så här luft i systemet och bara kliva in och träffa massa kollegor och börja prata om något fokuserat och liksom höja sig lite. Och Digikult är ju verkligen en mötesplats, och det är väldigt uppenbart att för att kunna möta de här kraven som kommer kring att bli, ja, men få en högre digital kompetens behövs verkligen mötesplatsen, och vi ska verkligen ta hand om den, och vi behöver ju varandra för att hitta smartare lösningar. Att jobba isolerat är ju verkligen inte en väg framåt, och som det här sista projektet är ett fantastiskt exempel på det. Vi behöver ju också dela misstag. Jag tycker att i de presentationerna när man verkligen har tagit upp det här
motståndet, hur svårt det har varit eller det här fick vi tänka om och hela den biten, att det är så otroligt centralt och att att misslyckas är ju bara en del av processen och vi behöver bli bättre på det där med att dela misstagen. Men vi behöver också, vi som sitter här, och det var någon som sa det förut, vi behöver ju också ta med oss det här och gå tillbaks hem till våra institutioner och prata. Vi kanske är lite frälsta redan, vi som går på de här bitarna, och prata om det här som jag tyckte var väldigt väl uttryckt och kampanja lite för att det analoga och det digitala är ju absolut inte motsatser utan nödvändiga komplement. Och med det så vill jag egentligen säga ett stort tack till organisationsgruppen som har kurerat det här fantastiska programmet. Jättestarkt, kul, många, många vinklar på det digitala kulturarvet i praktiken. Också såklart stort tack till alla talare som har gjort ett jättebra jobb. Alla har hållit tiden, alla har varit exemplariska. Och till alla som kom. Och nu går vi härifrån. Och så prövar vi att göra något nytt. Tack för mig. Och innan vi går härifrån så vill förstås också arrangörsgruppen rikta ett enormt tack till vår fantastiska moderator Britta Söderqvist. Som jag tycker vi ger en stor applåd. Och även Britta ska förstås få en gåva, och helt i stil med vad som tidigare har föregått under konferensen så är det återigen UNCHRs skolpaket för barn på flykt som har köpt in och överlämnas till Britta och till barn på flykt dessutom. Ja, tack, föredömlig gåva tycker jag. Ja. Och så avslutningsvis också bara, som ni säkert har märkt och säkert hört också flera gånger under konferensen, så finns det muggar stående där ute som är en gåva till er som har kommit, Digikult-muggar. Och så ta hemskt gärna med er så många sådana som ni någonsin kan få ner i väskan. Och därmed stort tack för Digikult 2016. Adjö.